Jeg har det samme syn som disse gamle på norsk språk, vet du. Jeg er ikke enig med alle den klussingen med normalen og nynorsken som har gjort i senere tider. For det er til vattnet nå. Og derfor ser du at disse unge, de er svært redde i norske ord, og nå teker de helst det. Og stender i beit for et ord, i stedet for å leite etter et norsk ord. Som vi har rikelig av, så høgger de bare bort i dungen av dansk-norske, eller riksmålet. Ja. Så nå er liksom det gamle danske ordet på, som de gamle målmennene prøvde å kvitte seg med, og erstatte med norsk ord. De er på vei inn at det er full musikk i vanlig nynorsk. Slikt mener jeg er tøv.